drev en ny generasjon på Jessheim videregående skole, og jeg hadde fått veldig på hjertet å gjøre en forskjell på skolen min, og når jeg fikk høre om ny generasjon og hvilke muligheter de tilbyr på å støtte med penger og virkelig gjøre det enkelt for meg å dele min tro på skolen, så bestemte jeg meg for å starte opp det med en god kompis av meg. Så vi startet med å be trofast for skolen, og etter hvert så begynte folk å legge merke til plakatene som vi hadde hengt opp på skolen. Og så viste det seg at det var noen jenter som var ekstra interessert, så de begynte å komme på møtene, og vi bestemte oss for å investere i dem. Så vi begynte å be for spesielle behov, og dele bibelvers, og virkelig bare være veldig åpne og prøvde oss å svare så godt vi kunne på spørsmålene deres. Og sakte men sikkert så begynte hjertene å åpne opp, spesielt for denne ene jenta, som ved en anledning hadde et problem som skjedde i livet hennes, hvor vi fikk be for henne, som gjorde at henne åpnet hjertet sitt fullstendig opp for Jesus og tok en beslutning for å ta imot han. Og dette her har påvirket livet hennes til denne dagen her, og har virkelig gjort en stor forskjell da, ved at vi har hatt en ny generasjon på Jessheim videregående skole. Min oppfordring til deg som ungdomsleder eller har ansvar i din menighet: ny generasjon er et perfekt verktøy til å nå disse ungdommene som på skoler og universiteter. Og det ikke alle som ønsker å komme til menigheten, men det alle må gå på skolen uansett. Hvorfor ikke da sende unge mennesker til å både bli ledere, men også dele evangeliet på sin skole og gjøre en forskjell i noens hverdag?